fellesmøtene i Kristiansand takker for gode og trofaste samarbeidspartnere. Denne sendingen sponset av Andås begravelsesbyrå. Temaet for talen i dag det ikke intolerant å si at Jesus den eneste veien til Gud? Og svaret på det nei. Så hvis du sovner underveis eller faller litt utfor i dine egne tanker, så vet du svaret allerede nå. Heldigvis så det litt mer å si til spørsmålet enn det. Og jeg kommer til å dele tallene i to. Først kommer jeg til å si noe om det sant at Jesus den eneste veien til Gud, og hva innebærer det? Og det andre at hvis det sant, det da intolerant å si at Jesus den eneste veien til Gud? Og jeg kommer til å ta utgangspunkt i bibelverset fra Johannes 14, 6, der Jesus sier om seg selv, «Jeg veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten ved meg.» Noen ganger så bruker vi uttrykket «alle veier fører til Rom». Og da ønsker vi å si at det flere måter å komme til et mål på, og det flere veier dit. Men hva betyr det når Jesus sier om seg selv at han den eneste veien til Gud? Noen av de viktigste utsagn som Jesus kommer med i Bibelen, det kommer som svar på spørsmål som Jesu venner og etterfølgere stilte han. Det er ikke noen motsetning mellom å være Jesu etterfølger og disippel og å stille spørsmål om hva Jesu budskap betyr. For Jesu budskap er egentlig helt motsatt av det mange av oss gjør når vi hver nyttår tenker ut våre nyttårsforsetter. Vi vil gjerne bli tynnere, sprekere, ha bedre tid til ditt og datt, og streve for å oppnå våre mål. Jesus møter oss mennesker der vi ikke der vi ønsker vi skulle være. Hvis du tviler, så du i godt selskap med disippelen Thomas. Er du stor i ord og liker å proklamere for både Gud og mennesker hvor sterk din tro er, ligner du disippelen Peter. Lurer du på om Jesus virkelig Guds sønn, så ligner du disippelen Philip. Og lurer du på hvorfor sykdom og død skjer hvis Gud allmektig, ligner du Jesu venner og etterfølgere Martha og Maria. Når Jesus var på slutten av sitt jordiske liv, så hadde han flere samtaler med sine venner og disipler som hadde spørsmål til ham. Og jeg kommer til å vise at det flere utsagn som Jesus svar på vennenes spørsmål. Og hvis du har lyst til å lese litt mer i Bibelen etter denne talen, som utfyller litt mer, så oppfordrer jeg deg til å gå hjem og lese Johannes 11, kapittel 11 og Johannes kapittel 14. Etter at Judas har forlatt måltidet med Jesus og disiplene og gått ut for å forråde Jesus, så sier Jesus til disiplene at han, Jesus, skal nå gå et sted som disiplene ikke kan komme. Og da spør Peter, «Herre, hvor går du hen?» Og så svarer Jesus, «La ikke hjertet bli grepet av angst. Tro på Gud og tro på meg. I min fars hus det mange rom. Var det ikke slik, hadde jeg sagt at jeg går og vil gjøre i stand et sted for dere.» Jesus forteller disiplene at han må gå en vei disiplene ikke kan gå, og det at han må gjennom lidelse og død før han kan gjenforenes med sin far. Og gjøre i stand et sted for sine etterfølgere. «Det finnes en himmel, Peter», sier Jesus. Vi vet ikke mye om hvordan det i himmelen, men vi vet noe om hva som ikke der. Det skal ikke være sult, det skal ikke være sorg, det skal ikke være sykdom, det skal ikke være nød, og det skal ikke være død. Jesus sier at det mange rom i himmelen. Det en plass i himmelen til alle som Jesus har frelst. Mennesker fra alle nasjoner. Mennesker med alle tungemål
og alle slags mennesker. Heldigvis er det ikke du og jeg som skal bestemme hvem som skal komme til himmelen. For det er kun Gud som kjenner menneskers hjerter. Det er en vits eller fortelling som brukt, jeg har hørt den brukt om lutheranere, pinsevenner. Jeg kan jo bruke om misjonsforbundere nå, da, siden jeg er misjonsforbundet. Men det er i hvert fall om Sankt Peter som fører en som er nylig kom til himmelen, rundt i himmelen og viser alle de rommene. Og så er det et rom, så sier han, her må du gå stille forbi. Hvorfor det? Jo, for her er alle misjonsforbundene. De tror det er bare de som er her. Og vi kan le av det, men egentlig så er det noen ganger sånn at vi som er kristne faktisk er røffest mot hverandre og mot våre trosøsken. Vi er så opptatt av, tror de andre egentlig det som er helt rett? Forstår de Gud på samme måte som meg? Nå viser disse fellesmøtene at vi kan heldigvis stå sammen på tvers, fordi menigheten, Guds rike, og Guds menighet består ikke av mennesker som er enige om alt, men det består av mennesker som har satt sin tillit til Jesus Kristus. Og har vi satt vår tillit til Jesus Kristus, så skjønner vi at det er mye vi ikke skjønner. Og så skjønner vi at det ikke er vår prektighet som gjør at vi en gang skal få komme til himmelen. Vi som lever i velstand tenker kanskje ikke så ofte på himmelen. Mennesker som lever i fattigdom, undertrykkelse og nød, vi så jo et eksempel i den fine filmen fra Bibelselskapet, lengter kanskje oftere etter en himmel, etter å legge det jordiske bak seg. Og er man på slutten av livet, så tenker man kanskje oftere på himmelen enn om man er i begynnelsen av livet. Jesus sier om himmelen at han går i stand for å gjøre et stand et sted, så dere skal være der jeg er. To mennesker som er glad i hverandre, lengter etter å leve sammen, sånn at de kan være sammen hele tiden. Vi vet ikke mye om himmelen, men vi vet at der skal vi få lov til å være sammen med Jesus. At vi skal få lov til å leve i hans nærhet. En teolog som heter Emil Gustavsson, han har sagt at himmelen skal erstatte hvert tap vi lider for det salige målets skyld. Men intet kan erstatte tapet av himmelen. Det sies at en fødsel er like hard påkjenning for barnet som fødes som for moren som føder. Og for oss som har født, så vet vi at det er ganske vondt og ganske krevende. Kanskje faren som står ved siden av synes det er vondt han nå, men på en litt annen måte. Barnet som ligger i mors mage har det trygt og godt. Men vi vet jo at tiden i morens mage kun er en forberedelse til den tilværelsen som er i det virkelige livet. Babyen skal ikke ligge i magen for alltid, fordi babyen skal ut i det virkelige livet. Og for alle som har barn eller lever i nærheten av barn, så vet man at det er ikke ferdig med det heller. Det finnes noe jobb etter det. Men det som føles så trygt og godt, det er en overgang til det virkelige livet. Og kanskje er det sånn at det vi lever her og nå, det er en forberedelse til det livet vi en gang skal ha i himmelen. Det betyr ikke at vi ikke skal leve her og nå og engasjere oss, men det betyr at vi kan ha et rett perspektiv på hva livet er. Det ene som har sagt, Jesus er gått i forveien for å forberede himmelen for sine venner, og i mellomtiden forbereder han sine venner for himmelen. Det finnes en himmel, Peter, og til oss som er her. Selv om Jesus forklarer dette til Peter, så kommer disippelen Thomas og spør om et annet spørsmål. Og hvis han ikke hadde tørt å spørre om dette her, så hadde vi kanskje ikke fått et av de flotteste utsagn vi har fra Jesus. For Thomas sier, Herre, vi vet ikke hvor det går. Hvordan kan vi da vite veien? Og da sier Jesus, jeg er veien, sannheten og livet, og ingen kommer til Faderen uten ved meg. Gud tåler at vi uttrykker vår tvil, at vi er usikre,
og ikke forstår alt. Og så glemmer vi ofte at vi har på en måte fasiten. Vi vet jo at Jesus døde, han stod opp igjen, han viste seg for sine venner, og han for opp til faderen. Men det visste jo ikke, altså dette hadde aldri skjedd før, så det visste jo ikke Peter og Thomas og de andre disiplene. Men Jesus sier da til Thomas, du trenger ikke å bekymre deg for hvordan du skal komme til himmelen. Det eneste du trenger er å komme til meg. Jesus er ikke bare selve målet for vår vandring, han er veien som vi går på. Han er ikke en sannhet blant mange andre. Han er den eneste som er sannheten, og som også kan vise oss sannheten om oss selv og om Gud. At vi alle er syndere og trenger Guds nåde. At grunnsynden er at vi vender oss mot oss selv og bort fra Gud. Og at synden ikke først og fremst er handlingene, men holdningene som ligger til grunn for handlingene. Jesus er selve livet. Det står i Apostelens gjerninger at det er han i ham vi lever, beveger seg til. Tenk på det når du står opp en morgen og tenker at det er i Jesus jeg lever, beveger meg og er til. Det blir en bra dag. Og i Johannes 17,3 så står det, dette er det evige liv, at de kjenner deg og han du utsendte, Jesus Kristus. For den som etterfølger Jesus, så er det evige liv allerede begynt. Vekkelsespredikanten Frank Mangs, han hadde som sitt viktigste budskap at kristendom er liv. Det var kjernen i hans forkynnelse. Det hender at vi forveksler kristendom med prektighet eller en borgerlig moral. Vi setter opp noen regler, vi følger de, og hvis vi klarer å følge de, så oppfatter vi oss som gode kristne. Men Jesus er livet. Han sprenger alle grenser, og livet kommer innenfra. Når jeg var 17 år, så reiste jeg til USA som utvekslingsstudent. Jeg vokste opp i Haugesund misjonsmenighet, bare at jeg sier at jeg vokste opp i en menighet, sier jo hvor mye vi var der. Men der var det sånn at når vi kom til møten, og kanskje etterpå, så sto det ofte en del og røykte utenfor menigheten. Altså utenfor lokalet. Men alkohol, det var strengt forbudt. Når jeg kom til USA, så kom jeg til en luthersk menighet, og der var det strengt forbudt å røyke, men alkohol var helt ok. Så allerede som 17-åring så møtte jeg litt den der helt i praksis, at her er det litt forskjellig hva vi ser som de viktigste syndene. Og ofte de viktigste syndene, eller ikke viktigste, kanskje feil, men å si de største syndene da, det er synder som andre gjør, og ikke jeg selv. Når vi var ungdom da, i menigheten, så så vi at noen hadde Mercedes i menigheten, og noen hadde pelskåper. Det syntes vi var veldig syndig. Det hadde jo ikke vi. Og de som var eldre, de syntes at vi sang spilte alt for høy musikk, og sikkert hadde for mye sminke, og vi gikk på kino. Jeg har en tidligere venninne, for nå er hun død, men hun var mye eldre enn meg, men hun var likevel en venninne. Og hun sa at når hun var ung, og det var under vekkelsen, så var hun blitt invitert til å se på teater på Nasjonalteater i Oslo. Og da ba hun alvorlig før hun gikk der og sa, kjære Jesus, hvis du kommer i kveld, så er jeg på Nasjonalteateret. Vi glemmer at det som skiller oss fra Gud, ikke er enkelthandlinger, og spesielt ikke at vår oppgave ikke er å peke på noen andre. Men Gud lyser på oss, og så vil han vise oss, hva er det som er mellom meg og Gud som skiller meg fra Gud? Og da tror jeg egentlig at vi alle bare kan falle på våre knær og si at Gud, vær meg synder nådig. Og hvis man setter den uendelige avstanden som skiller oss fra Gud, så ser vi også hvor mye vi trenger Jesus. Jesus er ikke en luksus ekstra venn som vi trenger nå, da, men han er selve grunnlaget for livet. Han er veien, han er sannheten og livet. Karsten Isaksen, han skrev at
kristne noen ganger kan framstå som strile, korrekte, antiseptiske mennesker som aldri sier eller gjør noe galt. Og han kaller det den hjemmeværende sønns etikk. Og da sier Karsten Isaksen, han sa ikke noe galt, men han gjorde ikke noe rett, eller noe godt heller. Han gjorde en god figur, men Jesus ønsker ikke at vi skal gjøre en god figur. Han ønsker at vi skal være levende mennesker. At vi seier iblant, men noen ganger går vi også på nederlag. Og da kan vi komme til Gud med det. Hvis vi ser det på den måten, så har vi på en måte alle nok med oss selv, og har ikke tid til å peke på det vi synes er andres feilsteg. Kom til meg, så kommer du til Gud, Thomas. Og da skal jeg over til det som er del 2 av talen, som er det intolerant å si det da, at Jesus er den eneste veien til Gud. Når man har sett at Jesu mest radikale budskap var å si at han er den eneste veien til Gud. Det var radikalt i hans samtid. Det var radikalt i forhold til disiplene og jødene som Jesus og disiplene var en del av. Det var jo at han hadde så store, han hadde så høy og tydelig forkynnelse av hvem han var. For han var ikke bare og er. Han var ikke bare Guds sønn, men han var en del av guddommen. Vi lever i et samfunn som kanskje oppleves mer mangfoldig enn det var før. Da kan det være sånn at vi føler oss litt knebla. For vi møter mennesker som har en annen tro enn oss, som har andre meninger enn oss. Men jeg tror og håper at vi frimodig skal fortelle videre det vi selv har tatt imot, nemlig at veien til Gud hverken går gjennom gode gjerninger eller ulike øvelser, men gjennom personen Jesus Kristus og relasjonen til han. For å tro på Jesus Kristus er først og fremst å ha en relasjon til han. Jeg har en venninne som ble kristen i voksen alder, og så sier hun til meg, Ingunn, hvorfor har dere gått rundt? Og så, altså, hvorfor har jeg kunnet levd i denne byen og dette nabolaget så mange år uten å ha hørt noe om det? Hvorfor har dere gjemt det? Eller hvorfor hører jeg det ikke flere steder? Og der er det jo, det står at i en sang at kjærlighet om finnes som gjør, Gud vil åpne meg en dør. Og det å tenke, hvordan kan jeg faktisk være med og gi evangeliet videre? Jeg har lett for å tenke at de andre har det så godt, de vil sikkert ikke høre om det. Men alle mennesker trenger å høre om det, og vi kan fortelle det videre på en respektfull måte. Akkurat nå så jobber jeg som rektor, men de aller fleste årene av mitt yrkesliv så har jeg vært lærer i teologi. Og vi som er lærere i teologi, mange av oss liker veldig godt skjemaer, og jeg har valgt å ikke ta et skjema opp på tavlen her, men jeg har lyst til å si litt om hvilke forestillinger eller modeller man kan ha om synet på mellom kristne og verden, kristne og kulturen, for så til slutt å ende opp i hva gjør det med hvordan vi kan formidle at Jesus er eneste vei til Gud. En teolog som heter Richard Niebuhr, han skrev boken «Kristus og kulturen» for å forklare hvem Kristus er. Og han sier om Kristus, «Å tro på ham og være lojal mot Kristus involverer mennesker i en dobbelt bevegelse, fra verden og til Gud, og fra Gud og til verden.» Og så setter han opp 5 ulike synspunkter på hvordan kristne forstår forholdet mellom verden og Gud. Og det har vært brukt av veldig mange teologer etterpå. Og jeg tenker det er nyttig å i alle fall tenke igjennom. Den første modellen er Kristus mot kulturen. Og denne måten å tenke på forstår samfunnet rundt oss som fientlig til kristendommen, og innebærer at kristne isolerer seg fra samfunnet. Kanskje mennesker som lever i stater og samfunn der de blir forfulgt, har lett for å tenke sånn, fordi samfunnet rundt dem opptrer fientlig. Og det hender jo at vi som er
det man kan kanskje med en samlebetennelse si evangelikale kristne også tenker sånn. Andre eksempler for dere som liker kirkehistorie, som alle burde like, det jo, ja. Det Tertullian, det Leo Tolstoy, det mennonittene, som mange av frikirkebevegelsene har fellestrekk med, og klosterkulturen. Denne tradisjonen mener at lojalitet mot Kristus innebærer et skarpt skille mellom kristne og samfunnet og de kristne og verden. Så kan man helt motsatt forstå Kristus som en del av kulturen. Da ser man kristendommen og samfunnet som to sider av samme sak, og Jesus ses først og fremst som et moralsk og etisk forbilde fremfor en frelser. Så ulike bevegelser som gnostisismen i oldkirka og protestantisk liberalisme er eksempler på en sånn forståelse. Det finnes en optimisme med hensyn til at samfunnet vil ta imot det kristne budskapet, og at verden vil bli bedre og bedre, og at kristendommen er en del av det. I denne tradisjonen så er det veldig lite motsetning mellom Kristus og kulturen. Så det er det som kalles Kristus over kulturen. Og i denne modellen så trenger ikke kristne å velge mellom Kristus og kulturen, men er en del av begge. Gud bruker de beste delene av kulturene til å gi menneskene det de ikke kan oppnå på egen hånd. Kirkefedrene Justin Martyr eller teologen Thomas Aquinas eksempler på en sånn forståelse. Og kanskje i vår tid, det som vi kaller trosforsvar eller apologetikk, fremhever noe av hovedpoengen i en sånn forståelse. Da ser man ikke tro og fornuft som motsetninger, men mener snarere at tro og fornuft går opp i en høyere enhet. Så den fjerde modellen er at Kristus og kulturen lever i et slags paradoksalt forhold. Og konflikten mellom Gud og mennesker innebærer at Gud representerer nåden, og mennesket representerer synden. Og siden synden gjennomsyrer også kulturen og verden, så ligger kulturen og verden i det onde. Men kristne lever mellom disse to magnetiske polene, mellom lov og nåde, mellom Kristus og kulturen, samtidig synder rettferdig. Martin Luther og Søren Kierkegaard ses som eksempel på dette. Den siste modellen er at Kristus forvandler kulturen. Og denne modellen innebærer at all kultur står under Guds herredømme. At kristne utfører sin gjerning i verden fordi Gud har skapt verden, men tar også høyde for at verden og kulturen er ødelagt av synd og selviskhet. Det evige livet begynner her og nå. Augustin og Calvin ses som eksempler på denne forståelsen. Når jeg har dratt dere gjennom disse modellene, så er det ikke for å si at man må velge det ene og det andre, og det mente heller ikke Nibo. Man har sikkert forståelse for flere av disse elementene. Livet går jo aldri opp i et sånt skjema, selv om noen av oss er glad i sånne skjemaer. Men det påvirker hvordan vi formidler sannheten om at Jesus er den eneste veien til Gud. Når vi skal fortelle andre om at vi tror at Jesus er den eneste veien til Gud, så kan man knytte an til der de befinner seg, ut fra forståelsen av at Kristus er til stede i vår verden og vår kultur, og at det ikke er en total motsetning mellom Kristus og kulturen. Selve inkarnasjonen, dette at Gud ble menneske gjennom Jesus Kristus, innebærer jo at Gud valgte å komme til menneskene der de var, i en bestemt tid og på et bestemt sted. Og allikevel hører ikke Kristus til et bestemt sted eller en bestemt tid, for han taler til oss i dag. Når Jesus møter mennesker, møter han der de er, og der de var, og med den forståelsen de hadde, og så viste han dem noe enda større. Derfor så kan vi møte alle mennesker med respekt og forståelse, og vi kan formidle Kristus til de menneskene vi møter, sånn at han kan gi de sin lys og sin nåde, sånn som han har gitt til oss. Vi tror at alle mennesker trenger Kristus, men vi tror ikke at Kristus tvinger seg på noen. Nettopp fordi Jesus elsker menneskene, så ønsker han ikke å tvinge dem til å elske seg, men han ønsker å komme til
alle mennesker i møte som vender seg til han. Alle veier fører til Rom, sier vi. Når vi skal forklare at det kan være mange veier for å komme til samme mål. Men Jesus sier at det finnes kun én vei til Gud, og det er han. Han er selve veien, sannheten og livet. Det er ikke intolerant å hevde at Kristus er den eneste veien til Gud, men opp gjennom historien så finnes det mange eksempler på at kristne har ønsket å tvinge mennesker til å tro, eller har presentert budskapet på en intolerant måte. Når vi følger vår mester, vil vi møte mennesker sånn som Jesus møtte dem, full av nåde og sannhet. Jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten ved meg. Dette er livlinjen Gud har sendt oss mennesker, sånn at vi kan få samfunn med ham. Helt til slutt så skal jeg ta dere med inn i en saltbøsse. Jeg har ikke tatt dem med meg, men hvis vi kan forestille oss at nå sitter vi inn i en saltbøsse, alle sammen. Og så hører vi på saltkorn som snakker sammen. Og jeg synes hele greia er tåpelig. Tja, hvis vi hadde vært flere saltkorn her, men nå, i den store suppegryta, legger man ikke merke til oss i det hele tatt. Etter min mening kan ikke det være vår oppgave. Vent nå litt, sa et gammelt saltkorn. Naturligvis, i forhold til de store grønnsakene i suppa, er vi temmelig små, men i oss har vi jo nok kraft til å gi hele suppen smak. Må jeg også være med? Spurte et beskjedent saltkorn engstelig. Jeg våger ikke. Jeg har heller lyst til å bli her i den sikre saltbøssa. Det er vel ikke meg det kommer an på? Snikksnakk, avbrøt det eldre saltkornet. Du er ikke her for å kose deg i saltbøssa og føre hypersaltsamtaler med andre saltkorn. Du skal salte, det er din oppgave. Ikke så hissig, ropte en bakfra. Ville det ikke rekke å sende en av oss ut i suppen som en slags representant? Å ja, en som føler seg kallet. Nå svirret forslag og ideer frem og tilbake som tennisballer. Hvorfor kommer forresten ikke suppen hit inn i saltbøssen? Ja, selvfølgelig. Alle er velkomne her hos oss. De liker jo pepper bedre i alle fall. Og suppen er jo så forferdelig våt. Våre møtetider står jo i avisen. Jeg er fremdeles for at vi sender en eller annen som har studert læren om å salte. Vi som vanlige saltkorn. Stille, brølte et av saltkornene oppbrakt. Hør på meg. Vi kommer jo ingen vei på denne måten. Et saltkorn vil dere sende når kraften for oss alle er nødvendig. Og hvis dere vil vente til suppen renner ned i saltbøssen vår, da må dere vente til verdens ende. Husk på vårt oppdrag. Vi skulle salte, har dere glemt det? Hvorfor er vi ellers her? Og mens de tidde forlegen, følte de alle hvordan saltbøssen ble løftet opp. Alle som hadde sett sin oppgave, lot seg falle. Det ble en god suppe. Amen. Fellesmøtene i Kristiansand takker for gode og trofaste samarbeidspartnere. Denne sendingen er sponset av Andås Begravelsesbyrå.